På nummer 5 tar MyXMG alt de kan få. For også smak kulda, men de er nødt til å stikke av også her. MyXMG er litt redd. Dipsy prøver seg fra Pink Face. Han ser ikke nok skade, og da så Dipsy får langt fram. Alene her også Sandia. Prøv å se om han får med en carry, men nei. Blås fra Brown, men nok til å holde dem alle stille da. Det er en triple kill faktisk for Donzi, og her ser han slemt for å få med de to siste. Spørskeren inget sted å springe, og Denden også. Da blir det ace. Helt umulig, en fullstendig ace. Slemt for de to siste, Baron går med. På nummer 4 kommer slemt inn og demonstrerer resen til Irelia. Toxy, kommer du gå ned? Har ikke helt nok damage, men sender også Donzi slags fra også. Slemt, den følger med på teleport, en med to. På nummer 3 nekter touch og la boffen stikke av. Det berømte potensialet til Tom Ketch! Ikke sant. Når du allerede tapt en teamfight, så kanskje det er det. Ai. Energy skal få følt opp med en dobbelt til. Proffen fra Tyrkia som er tilbake i Norge! På andre gjør touch alt en support skal gjøre. Det synes jeg sikkert ikke klar der nå for noe. Det ser ut som en veldig dårlig posisjon. Se om han får lille speedboosten også. Og da Jubel må nesten flashe inn, han gjør det også. Men se, her er touch! Og Renzi er ikke veldig langt unna. Han får ikke av bursten heller, og det er ingen som kan flashe over. Og da er boffen i trøbbel. Her kommer energy med! Og da, istedenfor boffen faktisk, så må svi. Og på første gjør energy alt for at Modini skal nå målet sitt. Ja, det er Baron minions. Selv om det er 4-5, Selus har ikke teleport heller. Nifjellov må være så forsiktig. Der ser du til meg hoppe inn tilbake, men da Mood. Skal han få lov til å plukke med seg den ene etter den andre boffen, prøve å springe av. En siste rakett for Mood skal sikre at han får en triple. Skal han si etter muligheten for å få enda flere lag? Det er faktisk en quadra. Får du hentet Krebs tilbake igjen, så er det muligheten for Penta også! Wow!